det er jo helt riktig titel på dette verket. Så prosjektet heter Heavy Metal, fordi klokker veier masse olje støtt i bronze. Og så liker vi å spille litt rock'n'roll og være litt edgy. Og det er magisk. Vi har jo et helt unikt prosjekt som ikke er gjort før. Så det er ingen som har reist rundt med konserter med elgitar og klokkespill. Og vi håper jo på å få positiv tilbakemelding fra de som kan være potensielle arrangører. Jeg tror ikke det noen fare for at det blir kjedelig for noen. Nei, det blir det ikke. Nei, det blir det ikke. Vi er ikke kjedelige. Nei, vi er ikke kjedelige, og vi har noe å tilby.